ville huske den barmhjertige samaritan hvis han bare så. Men han hadde penger også. Det er det Margaret Thatcher som har sagt. Kanskje så peker Margaret Thatcher på noe veldig vesentlig. Det hjelper ikke bare å se, vi må handle også. Og derfor har KrF en veldig aktiv næringspolitikk. Vi ønsker å gi gode rammebetingelser til næringslivet. Ha konkurranse i næringslivet. Gode samferdselsløsninger. Og så skal vi bruke de ressursene vi har. Vi har vann, vi har olje og gass. Og så har vi et veldig godt landbruk. Østfold er et viktig matfylke. Mange bønder, ja, de står opp om morgenen før vi andre er oppe. Setter seg på traktoren og går ut i fjøset. KrF skal heie på bonden som skal produsere mat. Som næringsmiddelindustrien lager mat av igjen. Så du og jeg kan få på brødskiva vår. KrF er opptatt av næringspolitikk. For vi vil ta vare på landet vårt.